Jentene i Dolly skal nå i denne anledning gjøre noe så originalt som å fremføre noe fra Tryllefløyten av Mozart. Til tross for at laget bak her ser vel rocket ut, synes jeg. Vær så god, Dolly Deluxe. I try, and I try, and I try. I can't get no satisfaction.